Se, svært lite vind. I Malacca-stredet. Og nå det bare 60-70 mil igjen til Sumatra. Vi midt i skipsleden, og det har vært bare en utrolig mengde med skip hele natten. Og i går, og fremdeles. Men heldigvis så har vi en såkalt AIS-ord som viser oss hvor disse skipene går. Her ser vi en. Da er borte på horisonten. Svær tanker. Skal vi se, svært lite vind. Ingen vind. Motoren går, og bukken den går utrolig bra etter at jeg reparerte i Thailand. God som ny. Nå skal vi se. Se her. Ny komfyr! Helt utrolig bra. Navigasjon. Og komfyren da gass, og der ser vi der henger gassbeholderen. Veldig bra. Henger på utsiden. Trygt og fint. Så skal vi se her. Her det da. Nå skal vi se denne AIS-en. Sånn ser det ut. Der ser vi en god del skip. Det 19 båter i nærheten, og det vi som i sentrum her. Og vi ser vi kommer som hagl, rett som hagl. I alle retninger, eller i hvert fall i begge retninger. Vestgående og østgående. Og vi midt i og bare skjærer gjennom. Ja, nå har vi Panias for motor og skal inn her, og det akkurat like før solen skal ned om en time, og vi trenger en time for å komme inn. Her ser vi hvordan det Velkommen til Indiske hav. Her det relativt mye vind og bles.
Se på dette merkelige algemønsteret her da. Skuddføtter klare over det kutta. Hei, fadder, fadderullan. Ja, her er vi nå. Så det er altså, jeg har gått over halvveis og gjør god fart og holder jeg på kurslinjen. Sitte og vente på å bli servert i mathus og røyk. En krysse som ikke kan brukes i åpen sjø. Det har ikke vært sin plass ombord. Her blir det mat for Mons.